Vi er inne i en helt fantastisk uke. Nå er det midtuke, Bjerke, V76 og en bra meny, Stian. Ja, det er det. Det er mange menyer denne uka som skal jobbes med, men vi starter opp med Bjerke med friskt mot. Og denne frister litt ekstra. 850 000 snaut vel, som skal ut til de som har 7 rette. Espen? Start opp første avdeling. Ja, det jo et hoppeløp, kaldblodsfelt, hvor jeg tror at nummer 7 Østerild har en et bra bud på løpet, for den viste flott form i sin seneste start. Kommer ut i banen, og han satt jo når toget gikk. Kjetil Luna kommer ut her, så vi mellom finner seg en liten åpning der, og så kommer han med stor fart ut i banen, kommer ut litt for sent da, til å slå gangtid. Det samme løpet da, så sitter Mørtvededel Motta, sitter fast i Ledervik, så den kan jo være et, men det jo et evig problem oppe å komme av sist. Så Stian hadde et objekt på den, og det var nære på at det ikke kan være med den nå. Du har nummer 4 Tyli som vant det løpet som Mørtvededel gjorde det bra, så har du nummer 9 Høybykrisa, står fint inne. Kanskje ikke noe sånn voldsomt nå de siste løpene, men står fint inne løpet. Nummer 12 Vestlederøkken Støen sliter jeg med å se fra 40 meter. 11 Urd er bra på sitt beste, men er den på sitt beste nå? Har ikke vært det de siste i hvert fall. Men har fått et løp i kroppen da, ja. 11 Urd, og jeg synes det er på toppnivå til Veslefrøken Støen, så tror jeg hun er god nok til å vinne. Urd sitter tilbake igjen med et løp i kroppen, tror jeg er god nok, og da er det i tillegg til de Espen sier. Jeg synes det er spennende med 7 Røstelil, som jeg skal ha klart først på kupongen. Mørtvededel har vel aldri vært i bedre form, og nå får vi håpe at hun kan kanskje sitte fast, men få åpningene likevel til slutt da, med det spor hun har nå. Stian, du får fullføre. Nå har jeg satt på 4. Jeg har satt på en hel drøss her nå. Ja, du har satt på mange, skjønner du. Jeg tror ikke Veslefrøken Støen kommer fra det lange tillegget. Jeg tror ikke Urd har formen til å vinne, men de står på, sier jeg. 7 Røstlil, nå med høytomt, er selvsagt spennende, selv om Kjetil Lunde har kjørt fine løp. 8 Mørtvedtel Edel har formen som skal til for å vinne. 4 Tyli hadde vi på den. Ja. Ja. Det, hun har også formen som skal til, og det er ofte dagsformen som avgjør disse imellom. 3 Trollsinde, hun er litt på gang, kommet til Leif Turesson, som er flink med hestene sine. Jeg har respekt for... Få dem på? Ja, jeg synes kanskje at dem bør på. Espen, du får fullføre litt her, for nå sa Stian nei til Veslefrøken Støen. Heller inn med Høybykrisen Støen. Ja, ja, vi hadde på Høybykrisen, de men den må være på nummer 9. De må på, men nummer 12 bør vi ikke ha på for min del. Og vi bør heller ikke ha på nummer 11 for min del. Men, de nei, men du er enig i at Urd er for tidlig, Stian, sa du det? Ja, jeg har ikke noe stor tro på Urd. Hva med Urd? Jeg har vel ikke noe voldsomt tro på Trollsinde, men den er vel mindre spilt. Så den er da får du mer tro? Nei, men det er jo mer verdien som skal komme. Da. Så den, er jo egentlig, den står jo... fint inne i laget her, så ja, kanskje. Ser det greit ut nå, eller? Ja, for min del. Det var bra, bra flyt i draget siste uke. Global Oracle var vel det beste i godteposen, men det var bra draget det sist. Det ble jo mye spilt til slutt, altså, naturlig nok, men ja, det var et bra objekt. Der. Yes, vi går til den andre avdelingen. Fineste rute. Hvem setter dere først? Her er det to hester som gjør opp. To beste hestene i løpet, det er 8 Royal Ice og 9 Punk. Royal Ice blir helt garantert bedre med løp i kroppen. Han kommer til å levere en lynrask sprint, men jeg tør ikke å spille uten 9 Punk, som jeg synes var enormt god sist han var ute på en sprint på Bjerke. Da sprang han 12. En møra rett frem midt i oppløpet, Twilight Magic, det er en god hest. Han fikk rundhjuling av en god Punk, så 8 og 9, det er jeg ganske sikker på står i andre avdeling. Det er eventuelt nummer 3, Sprite Flight, som var bra sist etter pause, men må nok være enda bedre for å hamle opp med de to der. Men nummer 3, Sprite Flight, er den neste hesten min på bongen. Jeg har vel den cirka likt med de to Stian evner. Jeg også har 3 Sprite Flight tidlig på. Tilbake igjen på sprint. Er startrask, vi husker før dette skadeavbrekket og pausen som vi har hesten har vært innom nå. Med et løp i kroppen synes jeg hesten er interessant. 3, 8 og 9, da tror jeg vi er igjennom. Ok. Hva skjer fra start for Sprite Flight Tet og slippe til Royal Ice, eller? Nummer 1 Rocky Dundee er jo lynrask ut av nå, så spørs hva de gjør for da. Men nummer 3 Sprite Flight, jeg vet ikke hva de gjør, vi får høre litt med dem. Hva tenker du, Stian? Jeg tror Royal Ice får overta etter hvert.
Vi går til den tredje avdelingen. Hva skal vi begynne med her? Yankee Verbene. Ja, må vi begynne med Gabume, det favoritten, og står jo fint til, lynrask ut. Men jeg synes det litt tøffere imot. Det kan være en vinner, men jeg synes det interessant å gå imot det, utifra at jeg tror jeg har noe bedre bud utover. Du har nummer 4 Loaded Gangster kommet inn I sporet, når nummer 3 Eugene Diamond har blitt strøket. Det litt sånn småekket løp, synes jeg. Nummer 7 Supernova TV, den har fått et løp I kroppen etter pause, så ja, den ble dratt litt bakover når Kevin El ga seg sist, og gikk vel sånn likt I mål med Peder Mykla, så jeg synes den kan være litt interessant. Det et litt sånn småkinkig løp for min del. Stalsrike de bankerspillere enn Yankee Verbene. Ja, han har jo forutsetningen han liker best. Han får tet, og han god på sprint, men samtidig så har han liksom tjent pengene sine ganske kjapt, og han god, så han kan absolutt vinne igjen, men jeg enig med Espen. 7 Supernova TI, det helt klart draget mitt I løpet. Bom fast bak Nelson Nora I Märtaløpet I fjor. Vestergaard debuterer. Det en svært spennende hest som jeg har tro på I dette løpet. 1-7. Jeg kunne godt tenke meg å ha på flere egentlig. 4 Loaded Gangster kan være med litt innledningsvis, få en fin posisjon. 8 Story Online står jo kanskje, ja, står kjedelig til, men bedre nå da, kontra andre rekke sist han møtte Yankee Verbene. 9 Get On Up, ja, kanskje deretter Tarzan Simoni om den leverer en pangprestasjon som han gjør fra tid til annen. Jeg kan godt tenke meg å bruke litt hester I den tredje avdelingen. Espen, da det du som avgjør her. Ja, jeg synes det et kinkig løp. Okay. Jeg enig med Stian at det 7-erne draget. Vi har på nummer 4 Loaded Gangster I hvert fall. Og ja, de hester som Hasse nevner tilbøyelig til å ta på både i hvert fall 9 og 10. Ja, få med 8 da. Ja, ta på den da. Det blitt nedstemt så mye nå. Sympatikere. Fortjener å få litt gehør. Fjerde avdeling, V76. Det mange som irriterte seg da ni siste like vann sist. Ja, det var det sikkert. Det ble ikke helt fullklaff I løpet der for Sissel, men hun god. Og klaffere nå så har Herman Tvedt kanskje den beste hesten I løpet. Hun meget bra, men jeg stoler ikke helt på at det går. Det noen andre formsterke. 2 Cypress Star leverte oss I livsløp sist. Jeg synes hun var ordentlig bra. Match Disvon, en dame som også har fått noen løp og litt kontinuitet I startene nå. Bra på Jarlsbas sist. Vass avslutning. Edson Boko. Sweet and Sour. Hestene 7 og 10 strøhestene, men mest tro har jeg på 6 Match Disvon og 9 Sissel. Ja, jeg ranker løpet 9 foran 7 foran 6. Jeg tror det holder med de tre. 9, 7, 6 og setter på 2 Cypress Star, så jeg også fornøyd. Du prøver seg nå igjen. Jeg tok det vekk feil. Tror jeg. 9, 7, 6, ta på 6 her. Hva med 2? Nei, den kan vi ha på vel. Den skal vi på. I følge... Ok, 2, 6, 7, 9. Gutta på flanken her. Vi enige da? Passe på på strøvest etter strøvest her nå. Oi. Ok, det ligger an til å bli dyrt. Femte avdeling. Klipp Espen, 8 Golden Feline. Kjempet hardt på Jarlsberg. Ja, vi har plukket det samme klippet. Det var et voldsomt løp av Golden Feline. Jeg drev og klokka det. Det går fort på siste bortre. Det går I 8,5 fart fra 800 til 400. Og det går I 11 fart siste 800 tar litt han imot slutt, men leverer et pangløp Golden Feline som på en måte du har følt helt at har dette inne da, at han har disse her dette inne, men så har han nesten på en måte ikke fått ut alltid, det har blitt noe gallopp og det har blitt gærent og sånne ting, så den mener jeg bare må på I det laget her. Det et fint spilleløp, jeg synes det åpent, det flere vinnerkandidater, det noe med en MT Good Looking som rask ut, var bra sist, 5 Dreaming Princess en god hest, står helt greit til, 9 Patrice Hastrup, den satt fast sist. 7 Tattoo Widow, den fått løp I kroppen og speeda fort da. Så det et litt åpent løp. Jeg litt usikker her også, men om 8 Golden Fyren, den må på. 50 starter, 2 seire, tilfeldigheter, uflaks og hard matching, eller?
møtte jo de beste tidlig, men det klart at nå møter hun gode hester, så nå skal det klaffe til sist, så gikk hun et toppløp, er helt klart seiersaktuell i løpet. Jeg helt enig med Espen, det hesten 1, 2, 5, 7, 8 og 9 som kan vinne løpet. Jeg tror det kommer bankere på løpende bold til slutt, og okay. Min mening er at de nevnte bør på hesten 1, 2, 5, 7, 8 og 9, og har klart mest tro på 8 Golden Feline i løpet. Hun har voldsom form, men jeg er spent på Vestergaards andre het 7 Tattoo Video, som var knallgod etter lang pause sist. 1, 2, 5, 7, 8, 9. Kan du støtte det, Hasse? Ja, absolutt. Det er ikke så mye å legge til utover det. Det er de hestene jeg også har på tidlig. Ok. Hvem er bankeren da i den sjette avdelingen? Jeg skjønner at det kommer noe her. Kommer Broadway Legs. Mm-hmm. Ja, vi kan ta en titt på det løpet sist hvor Viking var benevinner. Vi kan ta startsiden først da. Og her er det jo Triple Crown som står innenfor. Vi ser at Frode Hamre, han bare sitter og kikker og kjører ikke for fullt. Ingen henter en lengde på den her, og da skal det være en kanonsjans på en sprint. Selv om vi møter selvfølgelig gode hester i nummer 9 Viking av benet, nummer 10 Repay Mercy som var ute i Copenhagen Cup sist, så kom vi av sporet. Det ble for tøft. 5 Triple Crown, også en god hest. 2 update var bra fra døden sist, men jeg tror noe med en Broadway Legs leder hele veien. Sitter fast her, ser vi bak Viking av benet, og får ikke kjørt, selv om han litt etter hesten sin, så får han ikke kjørt for fullt. Det er alltid vanskelig å si hvor mye som er igjen, men at det er noe igjen her, det er det. Jeg deler det Espen sier her, og det blir litt sånn at sporene avgjør mye i den klassen her, synes jeg. Viking av benet i bakspor, Repay Mercy i bakspor, Broadway Legs fra spor igjen, tror jeg klarer å beholde sporet greit, og at det da skal være prate med vinner med de løpet han har fått i kroppen. Er du enig, Stian? Ja, helt enig. En Broadway Legs, Hamre får ansvaret i den sjette avdelingen. Samme mann i siste, eller? Dette er en kjempe-west. Hvor god er De Jatiero, kan vi ikke det han heter, som ja, vinner to fra tet. Da. Det som er med hesten her, det ser ikke ut som det går så veldig fort. Men det gjør det. Det går veldig fort. 11-4. Og hester som nesten ser ut som de jogger her, som det går såpass fort, det er, legger veldig mye mark under seg. Og det blir spennende å se hesten bakfra. Møte gode hester her nå. Og nummer 3, Skise Wixie, var bra sist, hadde en bra avslutning i Danmark i skive. Du har nummer 11, Jackaroo, som var enormt bra sist, mye bedre enn jeg trodde faktisk. For den, selv om den har vunnet mange løp, så det løpet sist, det lukter det ordentlig svida. Men jeg, tidlig De Jatiero, De Jatiero, problemet med uttalen her, det tror jeg kan være en... ja, det er i hvert fall en utgangssett for meg. Står vi på den, gutter? Jeg synes måten hesten har levert de to 11-løpene på, det har vært meget bra. Jeg tror han er ganske UM forløpig for hvilke reiser han får, og her blir det normalt tempo på. Veldig mange startraske hester, og det blir en rask første fem, Frode Hamre sender av gårde når de har funnet posisjonen, og da tror jeg at 10 De Jatiero er en vinner. Og 7 løper løser. Vi så det, Hasse, på lørdag, at det gikk an å stå med 2 førstevalg til slutt. Ja, det var ikke noe problem det. Jeg er enig med gutta at 10 De Jatiero har en veldig bra vinnersjans. Så klart, det finnes motobjekter, det er gode hester i dette løpet, men sånn som han setter ut, er det min klare første hest. Og det er jo en spelstuga. Vi må bli enige om noen banker her, sånn, og jeg tror ikke vi klarer å bli enige om noen andre, så vi må nok stå på hest nummer 10 i bånd. Vi lar det stå til. 2 bankere fra Hamre og bong på 1080 kroner. Hamre som tar hjem masse amerikanere og som er med å sprite opp helgen på Solvalla, Stian, for oss nordmenn. Det er mange spennende hester fra Hamrestaden der. Ja, det er det. Og mange litt ubeskrevne blad også, som vi helt sikkert får litt god info på, kanskje fra Frode og Hamre allerede i morgen. Lang uke, mange millioner, Espen. For spilleren også, sier dere å sanke poeng og ikke gå tom før helgen. Ja, der må vi på en måte holde litt i hatten, men vi har noe. Det er litt den bongen, det er så fin ut. Altså. Det tror jeg. Ta litt av sparekassa, bli med om bonuspott, ekstra nesten, ja, vi sier nesten 900 000. Tvi, hashtag V76 fra 17.30 onsdag. I'm gonna go get some more.